Det finnes forskjellige typer strømmer. En langsgående strøm, for eksempel, er en bevegelse av vann parallelt til kysten. I denne situasjonen må du velge nøye hvor du går ut i vannet, og hvor du kan gå tilbake igjen til land. Hvis du dykker fra land, må du velge det enkleste utgangspunktet, og så etablere et inngangspunkt lengre oppstrøms. På denne måten vil du unngå å måtte gjøre den lange, slitsomme svømmeturen motstrøms og tilbaketuren.